Dictée. Kom maar. Rita, kom Rita. Oh, op je haar. Bra! Ja, van op je. Rit op je. Ja! Bra! Så flink en jente! Rita! Ja! Bra! Flink jente! Rita med! Ja! Så flink! Bra, så flink du är. Rita mer. Bra. Bra, så flink. Bra. Bra, så flink. Ja, bra, flinkent. Kom igjen, rydd oppi. Bra, så flink du var. Bra. Flinkent, oppi bøtta. Bra, en til. Nydelig, Kajsa, så flink. Dyktig jente. Rydde. Bra. Dyktig. Ha, var du dyktig jente. Der ja, kom igjen. Rydde oppi der. Bra. Bra. Så flink! Da, ja, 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 ja! Ta den! Å, så flink! Nydelig! Det var bra jobb! Så midt i veien, vet du. Bra! Bra, Kajsa. Flink, jente. Bra!